Nei, jeg synes du skal åpne podden på samme måte som NAS åpner streamsa sine. Så du må liksom... Hvordan åpner jeg streamene mine? Sjøffler noe jævlig med kort som ramler fra hverandre helvete og skal ha sånn stokkemaskin og... bare purr, faen, galskap på scenen. Jeg har jo jævlig mye. Vi hadde pack battle med han Martin fra Kiss in Crime her i går. Jeg aner ikke hvordan det var da var vi så dypt i det at jeg husker ikke helt hvordan han fikk en eller annen EX og så vant den og sånn, faen, jeg tappte det og greier. Det husker ikke jeg. Du gjør ikke det? Vi drakk litt vin i går, så. Jeg hørte det. Uff. Nei, det var ikke bra. Nei, vi får lage litt podcast. Alle podden, velkommen til Norges beste podcast, hvor vi møter noen av verdens mest spennende mennesker. Bli med oss og få en ny venn da vel, selv om det bare er for en liten time. Først så må jeg si tusen takk til Norges beste produsent, Roy. Shoutout til Rimfrost, Black Diamond og Lucky Barber. Og så må jeg si takk til dere som subscriber og trykker på bjella, liker ting, deler ting på internett. Det dere gjør at vi kan fortsette å ha en gratis podcast og ikke være bak betalingsmur og alt det der, surre der. Dagens gjest er en guru innenfor det jeg og Roy synes er mest spennende akkurat nå, nemlig Pokémon Kort. Han eier Poke for Days i Storgata og har livestreams, eventer og et jævla kjør hver eneste uke. Han vet mer om Pokémon Kort enn nesten alle i Norge. Velkommen, legenden, Nas. Hvordan er livet? Tusen takk. Jo, livet er herlig. Er det ikke det de sier? Livet er et helvete, pleier jeg å si, men det Jeg liker å prøve å holde det barnevennlig helt til klokka etter tid på livestream, så da begynner bjella å ringe. Ja, og så har jeg lært at man må ikke manifestere de dårlige tingene, så man må si at det er god stemning. Ja, hvis du tror på manifestation. Jeg gjør det. Så bra. Jeg tror at... Det du putter ut er det du får tilbake. Det er det, legend. Jeg tror det er for mye giveaways med. Nydelig sagt. Hender at det du som vinner giveaways av dine? Vel, jeg brukte en halv mil på Pokémon denne uka her alene, så du spør meg, G. Hva har du kjøpt for noe? Lager en video om det nå veldig snart. Men jeg kan si at det er noen få Pokémon-kort for de penger. Det er litterlig under 40 kort for en halv mil. Ja. Så det er noe spicy ting. Er det noe signerte greier? Nei. Jeg eier nok en av de beste signerte samlingene i verden når det kommer til spesifikke artister, tror jeg. Ja. Fordi jeg har jo hatt Arita, ja. Til å ha folk på. Er ikke det er et bra sted å begynne? Hvordan fikk du de gutta Arita og Hadara, er det det han heter? Ja, Midori Harada også. Ja. Hvordan fikk du til Norge? Jeg reiste i 2018 til Comic-Con i Dubai. Og møtte Arita der. Han var der og hadde signeringsevent. Og på det var noen folk der på lørdag. Søndag så var det litt rolig. Så fikk de til å sitte og snakke med han. Fikk han til å tegne noen store tegninger. Betalte han ganske mye penger for det. Og satt og snakket. Og inviterte han personlig til eventet. Og en av perksene med arabere er at når du møter en araber i utlandet, så er det som brødre. Så han som hadde hentet Arita til Dubai var jo en araber. Obviously, vi er i Dubai. Så fikk god kontakt med de, og de hjalp meg med å komme i kommunikasjon med han. Og i 2019, når vi hadde PokéCon i Norge, og Arita kunne gjøre Pokémon-events i den tid, så kom han på besøk til Norge, og... The rest is story. Jeg har maintainet det forholdet nå i 6 år, 7 år. Så ja. Blir jo mer venner gjennom årene enn bare business. Hvordan er det når man på en måte... For det her blir jo... Sånn som Arita blir jo virkelig et av liksom de største idolene i Pokémon-verden. Hvordan er det liksom å bli kjent med de folka? Er det rart liksom at det blir jo som... Hvis du er interessert i film, da, så bare kjenner du liksom Brad Pitt. Det er jo det du liker. Det er jo som eksempelet jeg gir til folk som ikke har like mye peiling i Pokémon-verdenen, er jo at det er som å vite hvem... Å ha Justin Bieber i Pokémon-miljøet i Norge, liksom. Når han har folk som står i kø i timesvis, bare for å få en signatur på kortet hans, uansett om det er personlig, eller for å flippe det i ettertid. Det er ikke mitt problem, men i hvert fall de står i den køen. Så
Ja, han er en utrolig stor figur i hobbyen, og har jo gjort en veldig, veldig... Han har vært en av grunnen til at Pokémon har blitt hva det er. Og det er jo en blessing, det er jo ikke noe annet. Det er jo never meet your... Never meet your idols. Ja, this time I'm so happy I did. Skjønner du hva jeg mener? Og igjen, det er på godt og vondt. Det tar veldig mye jobb å ha med artister å gjøre, og du vet det sikkert selv at de er flaky, og det tar en prosess å få folk til å sette seg ned. Og det er på grunn av for eksempel Arita i fjor, når han var her, så fikk jo han 300 pluss invitasjoner i fjor for forskjellige events, og han valgte tre land, og Norge var en av dem. Sånn. Det er jo helt sykt opplegg da. Det er helt sykt. Så jeg må ha gjort noe riktig gjennom de årene for at han velger å komme tilbake. Men tenker du, rekker du liksom å stoppe opp og reflektere over hvor drøyt det er? Nei, du gjør ikke det, for det er bare den neste tingen og den neste det tingen. Det er det ligger. Ja. Og nå feirer jo vi straks 5 års jubileum og begynner å gjøre noe planlegging for det, så blir det bra. Skal du... Ta deg en liten halvtime da, og så reflektere litt over hva du har fått til på 5 år, eller? Absolutt. Det er jo, det har jo gått fra, som folk kaller, sånn som jeg kaller det, kjelleren til mor, ja. Til å bli en business der det er mange titals millioner omsatt, og artister fra alle land, og folk reiser. Det var like mange internasjonale som nordmenn i forrige event, ikke sant? Folk reiser fra hele verden, til, og folk reiser fra Tokyo til å møte, fordi han kjører ikke events i sitt hjemmeland. Ja, ja, ja. Så det er ekstremt nisje, sånn sett. Og... Ja, det er helt sykt, altså. Jeg har jo litt... Jeg har jo vært litt på innsiden av retromessa og sånn i Sandefjord, og sett hva de går igjennom for å få de artistene som de har da. Yeah. Det er jo mye sånn, de som har laget musikken til Final Fantasy-spillene og ditt og natten, det er samme greie, ikke sant? Spiller 2 konserter i løpet av året, og den ene er i Sandefjord og alle sinnssyke steder, ikke sant? Men da skal du ha 25 stykker da, flyende opp fra Tokyo, og de skal på hoteller, og, de skal, og du ser bare 100 000 lappene, og bare, det koster så mye spennende. Det er akkurat det. Men det er jo noe med det at det er på en måte verdt det for å gjøre den tingen som det er ingen andre som får det til. Men så gjør man i et land som Norge, så det er ikke så mange som setter pris på at man gjør den tingen heller da. Det er der det ligger. Fordi det er som Justin Bieber, som du sier. Det er bare at det er ikke 1 million nordmenn som bare swarmer på operan. Helt riktig. Det er liksom, det er 300 stykker i stedet. Der det ligger, fordi vi kjørte det mye større i 22, da leide vi hele Ekebergshallen, og hadde et par tusen mennesker gjennom en helg, og køene var helt jævlig, så derfor jeg kjørte det mye mindre året etter, bare for å gi folk en mye mer eksklusiv opplevelse, ikke sant? Men da ble det dyrere, ikke sant? Jo, selvfølgelig. Ja. Men det er jo de menneskene som vil ha den opplevelsen, de er jo med på det uansett, og heller kanskje gjerne med litt mindre kø til en høyere pris, liksom da. Det er det, og artistene tar jo bedre og bedre betalt. I 2022 så kunne jeg tilby folk en billett med 6 signaturer til 4 lapper, under 4 lapper. I fjor så var det 1 signatur med sketch 2500 fra artisten selv. Og det er fordi artistene vet hvor mye verdi signaturene deres har vært, pluss at de begynner å tilføye mer og mer av sin egen kunst i prisen da. Så man fikk jo en eksklusiv art som han hadde laget kun for eventet vårt i fjor, og ellers så blir den ikke gitt ut, ikke sant? Og det er den jeg har gitt av et par av som gav i siste event. Ja. Så det er sånne items som de kombinerer, lager en kombopakke. Men du merker jo også at de artistene går vekk fra signering, fordi Pokémon Company har en ballegrep på det, for å si det mildt. Og skal vi snakke om copyright laws og land, så er Japan en av de verste. Sånn, når det gjelder alt. Så... For det har gått fra at de kan på en måte signere kort akkurat som de vil, til at det har kommet gradvis mer og mer regler på hvordan de skal gjøre det, hvor mye og når og hvordan det skal se ut og så videre da. Helt riktig. Helt til nå at siste eventene så har det gått vekk fra Pokémon, basically, for de fleste artistene. Så jeg vet ikke. Men er det etter påtrykk fra Pokémon Company? Absolutt. Ja.
Dette er noe med at de artistene har Pokémon som sin første kontrakt. Mm. De er freelance-artister og har noen kontrakter med spesifikke selskap, og hvis ikke de opprettholder det forholdet de har ja. Med det selskapet, så... Og Arita har jobbet der siden tidlig 90-tallet. 96, ja. Ja, 96, day one, det var han og Ken Sugimori og eieren av Pokémon som satt i et lite kontor som det her og designet hele dritten sammen. Mm. Og for meg, en av gledene med å ha artister over er jo den tiden man tilbringer sammen på den måten her, der man bare sitter og snakker og drikker og prater piss, liksom. Ja, ja, ja. Og forteller jo oss da om alle historiene, om hvordan han fikk andre artister inn i det, og hva han drev med før, at han var på gata og drev og tegnet Big Titty Bitches på gata for ja, ja, ja. Sånn sketches og solgte det på folk. Og Fukuda, han som har tegnet alle goldstarne i Pokémon, ja. Var en barndomsvenn av Arita. Han ja, stemmer det. I Pokémon. Ja, ja, ja. Og igjen, når de satt der, så var det liksom bare guttecrewet, og så måtte de begynne å tenke, ok, selv om det er et pocket monster, så må vi få noen cute Pokémon inn for å gjøre det litt mer for alle. Så begynte de å hente damer inn, og så ble det til hva det ble. Så han har vært der siden day one. Ja, det er sykt, ass. Slutt, ass. Det er det samme, jeg var på et panel med to av de gutta som var i Gameboy, helt fra starten. Og liksom var med på den her, hvor at, ok, du skal lage et nytt spill, men det liksom, det finnes ikke noen måte å lage det her på en, altså du må lage liksom det tekniske mens du lager spillet på en måte. og i en verden hvor at, plutselig så får du en kontrakt med en film da, ok, nå skal vi lage fredag den 13. Gameboy-spill. Ja, ja, ja. Men de vil ha det om 14 dager. Og det er sånn, nei, det tar 6 måneder. Ok, hvor mange millioner? Nei, men det er ikke sånn det funker. Det tar den tiden bare, si stopp da. Ja, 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 ja. Så til slutt så sier de bare, ok, samme ja, ja. Det liksom. Hente nok mennesker. Ja, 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 og så bare ansetter du 300 så ingen vet hva de driver med. Og så blir det blir det dritspillet også, selvfølgelig. Ikke sant? Det blir kjempedårlig. Det men det er jævlig inspirerende da, å være liksom helt i den kilden og høre liksom de historiene rett fra de folka. 100%. Fra noen som har vært i en situasjon som bare... Det er verdenskjent da, alle vet hva det er på en måte. Det er akkurat der det ligger. Det var jo akkurat sånn Pokémon startet, by the way. Det var et Gameboy-spill før det var et TCG-spill. Åja. Sant? De hadde all original artwork fra Pokémon, fra de originale N51 på Gameboy-spillene, de første som kom ut, Red, Blue. Ja, Red, Blue og Yellow og Green, kanskje, ja. Ja, og i Japan så var det vel flere farger enn det vi fikk i vår del av verden. Men de var digital pixel art, og så måtte artistene som Ken Sugimori og Arita og de å gjøre det om, fikk oppgaven om å gjøre det om fra digital art til physical art, til trading card game, da, ja, 96. Ja. Fordi hvorfor det står 1995 på alle kort på Pokémon-kort nå, er jo på grunn av det, at det startet i Gameboy. Copyrighten er fra Gameboy-verdenen, liksom. Helt wow. Og så startet card gamen i 96, og akkurat nå nylig så slapp alfa-printen, original sample-arten, når de drev og printet bare artworken fra Gameboy rett på et hvitt ark. Ja, ja, ja. Fra eieren og Ken, mens de satt der med Arita og lagde de originale artene. Nå har det akkurat kommet ut og grades hos CGC. Fett. Ja. Og hva kan man forvente av pris på noe sånt nå? Ja. Hva er det? Det er sånn Post Malone money. Ja, det er det. Ja. Ja, ja. Du så jo han kjøpte det, signerte MTG-kortet for... Hva er det dyreste Pokémon-kortet akkurat nå? Det er vel en Logan Paul Pikachu, en Illustrator. Illustrator. Ja. Det er $5,000 eller noe. Ja, altså, for de som har følt meg på podcasten en stund, har vært med på når jeg snakker om det kortet, og det har vært $3 million, og så når jeg snakker om det, og så har det vært $4 million, og så... Ja. Der det ligger, og igjen, balansen er jo at det er kun et kopi av kortet i den graden, ja. Ikke sant? Og det kortet der var en nier en gang, og noen har knekt den ut av grading og regradet og regradet og regradet helt til den endelig fikk tieren en gang, ikke sant? Ellers så var det en stor nok profil som sendte den inn for at den fikk tieren. Og prisen er jo veldig vanskelig å si. Fordi forskjellen mellom 10-jern og 9-jern er alltid stor på alle kort.
Fordi det finnes alltid 1000 nyere for hver tier som finnes, type ting. Mm. Eller i hvert fall et par hundre. Og opp. Så, men for det kortet så er jo det begrenset hvor mange man startet med, ikke sant? Mm. Så det var aldri så mange nyere til å begynne med, og til slutt og sist så er det opp til selgeren å bestemme prisen, type ting da. Alle i hobbyen sier at kortet er ikke verdt 5 mil, men til slutt og sist, han kan selge for 10 mil til en jævla rik person som har råd, ikke sant? Er god postmelon, type ting. Ja, ja. Så er kortet verdt 10 mil, punktum. Hvor mye kan man manipulere de her prisene? Veldig enkelt. For jeg har jo sett sånn som de her det heter buyout. Munk felt hat Pikachu-ne. Det da var det en fyr som lagde bare sånn 300 brukere på eBay eller noe, så bare kjøpte han og solgte kortet til seg selv og bare drev prisen opp og så absolutt. Bare, er det noen som vil ha det kortet eller jeg har 25 sånne pappesker med der det liksom der det ligger, der det ligger, men igjen det er veldig lett å gjennomskue også da spesielt ja, ja. Når det er basert på det der er basically noen som prøver å kjøre literally en crypto pump and dump bare på et Pokemon-kort, ikke sant? Der de pumper opp prisen så høyt de kan, og så dumper de stokken de har på det spesifikke kortet, der de har kjøpt opp markedet for det kortet før de starter den dritgreia der. Mm. Men forskjellen med en reell buyout er jo at, la oss si, Moonbrian-kortet fra Evolving Skies, kortet gikk fra 1000 kroner ved release til 1500 til 2000, og jo eldre det ble, jo flere folk hadde lyst på kortet, jo mer og mer buyouts det blir gjort på det. Og så har du fysiske bias, der jeg, du og han er rike nok til å putte en mil i potten og kjøre en bias der hver eneste kopi som blir lagt ut på hvilken som helst åpent marked som er tilgjengelig på nettet for å se, la oss si eBay, alle de store nettsidene som selger mange kopier av samme kort, sånn at det er veldig lett for alle å se at prisen på kortet driver og går opp. Det de vil gjøre da, er jo at gradsvis så vil prisen på kortet gå opp mer og mer og mer og mer. Så har de da størst kvantum på det, så kan de grade alle og dampe og gjøre alt de vil i ettertid med det. Ja, ja. Men når de da tømmer markedet for alle kopiene i en ukersperiode, to ukersperiode, så raser jo prisen igjen nå da. Det er akkurat det. Det er ikke langt nok. Det må variere. Det må skje i lang nok tid for å få en reell buyout. Ja, ja. Hva er det som gjør at sånn som for eksempel det Moonbrian-kortet blir så mye verdt? For nå, hvor mye er det verdt nå? 15 000 kanskje? Ja, 15 til 20 000 i PSA-tida. Ja. Det er jo... Er det at det er så sjeldent med hits og sånn i Evolving Cries? Rett og slett. Først er jo setet du kommer ifra. Ja. Eran du kommer ifra. At det er egnet... eller lagt opp til å bli er det beste setet av Sword & Shield der, og at det kommer til å bli mest interessant for folk i fremtiden, og så er jo det rett og slett på grunn av at Moonbrian er et treprint av et originalt artwork fra Neo Discovery, der du har Umbreon i månen. Så kortet treffer jo alle generasjoner fra gamle samlere til nye samlere. Og du ser veldig lett at det er en utrolig fin art, kunstverk liksom, som folk tiltrekkes jo til kortet. Og igjen, sjeldenhet, det er en perfect combo for perfect concussion. Ja, ja. Så det er jo mange sånne typer kort, men i Pokémon generelt. Det er vanligvis et sånt kort i hvert sett, ikke sant? Ja. Men den skiller seg litt mer ut da. Ja, ja, ja. Helt enig, ass. Akkurat sånn den jævla Fusion Strike Gengaren som exactly. Mats gjør seg at Realsen som han leite Chaser da, som han fortsatt ikke har fått, eller han har jo kjøpt et par her og der. Det er akkurat det. Men han har liksom ikke pullet den pakka enda da. Jeg lurte den som faen, jeg kjøpte det kortet, og så la jeg det inn i en pakke, og så liksom hadde jeg reveal at jeg åpnet pakka og pullet det, og han bare, fy faen, du fikk Gengaren. Rinner deg. Uff. Stakkars Mats, han kommer aldri til å få den gangeren, vet du. Aldri. Nei, spesielt nå som Fusion blir bare dyrere, dyrere, dyrere. Ja, det er ganske heftig, ass. Fy fader. Typisk det, ass. Nei, vi må gjøre noen spørsmål på den lista mi. Hva? Ok, det var noen som sa at du kjente PokerRev. Jeg kjente han gjennom Cool Trainer Ryan. Ja.
Fordi jeg og Cool Trainer Ryan går all the way back. Ja, ja, ja. Halvparten av, eller over halvparten av min sealed Pokémon-samling kommer fra Cool Trainer Ryan. Så jeg har kjøpt mange, mange. Han angrer veldig på at han solgte meg. Jeg visste på han. Så, fordi det han solgte meg i den tid var noen få tusen dollar, er jo nå plutselig 30-40 lakhs per, ikke sant? Ja, ja, ja. Da blir det fort dyrt, liksom. Uff. Hvis man skal kjøpe kort nå, med tanke om at man vil investere penger, og så få så mye utbytte som mulig igjen på det, hvilke kort ville du kjøpt, hvis du skulle sagt liksom tre kort? Godt spørsmål. Jeg må gjerne sette meg i tidsmaskinen og finne ut og komme tilbake og gi deg et ærlig svar her. Og det er jo alltid lett å sitte etterpå og si faen skulle gjort sånn og faen man skulle gjort sånn, men du har jo... Jeg skjønner hvor det bullshitet der. Du har jo... Life, du hadde jo en ganske feit bunke Korokoro Muse her da, som har på en måte gjort det bra, liksom. Ja, det er en av favorittkortene mine. Det er for eksempel en sånn type ting. Men sånn... Charizard går det aldri feil med, uansett. Hvis du kjøper de rimeligste Charizardene, så har de en tendens til å gå opp i pris med årene uansett. Mintier, older, the better. Jo bedre kvalitet kortet er i, jo eldre kortet er i, jo bedre det er. Det har vært standarden min siden dagen, og er en av grunnene til at jeg har klart å bygge meg opp i hobbyen så mye som jeg har gjennom årene. Og det er på grunn av mengde som blir printet ut, ikke sant? Nå, siden Pokémon er på sitt største noen gang, og den skal mette et marked som er utrolig stort, så printer jo de Money Machine goes brrrr, skjønner du? Mens back in the day i 1999 og sånn, så var det fortsatt et lite boom den tid, men i forhold til den boomen vi hadde, er ikke sammenlignbart. Plutselig at det har gått så mange år siden det også, så det ville være masse som er borte og, bare last, liksom, og så masse som er i et kjempeordestand. A lot is last in time. Mye har blitt slitt og ødelagt og er verdiløst, og så har du de veldig få som har vært og hatt hindsight til å beholde ting sealed, pluss veldig mye av ekstra sealed produktene som har rent ut på markedet i større kvantum gjennom årene, har vært av Wizards of the Coast ansatte. Fordi back in the day så hadde de en i fabrikken, en Wizards of the Coast store, og du kunne kjøpe for hvert set release som kom ut, og de som jobbet med setet fikk lov til å kjøpe eller få så og så mye. Så veldig mange fikk med seg spesielt i kunstavdelingen og så videre og så videre. Fordi det var veldig lite bakgruppe i WotC i den tiden der. I tillegg til når Pokémon og Wizards of the Coast gikk i sak mot hverandre i 2003 og splittet vei, og Nintendo tok over Pokémon-lisens, print-lisensen igjen, så tok WotC basically mesteparten av stakken de hadde på lager, og hadde ingen interesse av det, fordi de hadde literally gått til sak mot Pokémon, og hadde skikkelig dårlig blod mellom hverandre, og WotC ville ikke ha stak av Pokémon hos seg lenger, så mye av det var sånn, bare bli kvitt det, liksom, og de som hadde... den jobben fordelte det ut på mange av de ansatte i den tiden, så veldig mange fikk veldig mye sealed bokser fra den tiden, og når du ser bilder på Instagram av folk som har 15 bokser av samme og sånne ting, det er der det kommer ifra. Uff. Og så kan man se på, hvis man har en sealed booster box da, fra kanskje base R-an, eller til og med liksom Nio R-an. Ja, ja. Det går noen 100 000 ganske raskt, liksom. Absolutt. Per boks. Jeg solgte 6 bokser fra samlinga for ikke så mange måneder siden, og fikk 1,8 mil for 6 bokser, liksom. Nok. Så... Ja. Ja, ja. Den, liksom. Det er ikke for sent å... Det er ikke... aldri for sent å begynne å samle på Pokémon, pleier farmer å si. Nei, ikke sant. Ok, vi skal... Jeg har jævlig mange segmenter som jeg skal ha med deg i dag. Det her er det første. Det her er et segment som jeg
som jeg har hatt i 6 episoder nå. Jeg har bommet hver gang, og det funket jævlig dårlig. Segmentet er, hva er din favoritt Pokémon? Hvor du skal si hva som er din favoritt Pokémon. Ikke spesifikke kort, bare hvilken, hvilken figur. Og så har jeg allerede gjettet hva du kommer til å svare. Jeg har bommet 5 ganger på rad. Dette er den 6. Jeg tror det er første gang du vinner, Mew. det var helt riktig. Yes. Oh, så deilig. Og etter det her nå så har vi bestemt oss for å pensjonere det. Du kan aldri gjøre det igjen. Det var We're on a high note, det er best av det. Hvorfor er Mew din favorittpokémon? Fordi når jeg så filmen når jeg var drittunge, så var liksom... Jeg tror alle gikk glipp av det, eller alle glemmer det, eller ingen bryr seg egentlig om lore, ikke sant? Men Mew er literally the 151. Han er the secret motherfucker, liksom. He is him, liksom. Han, fordi han har DNA til alle Pokémon. Han kan bli hvem som helst Pokémon. Ja, ja. Han blir det i filmen. Han kan bytte fra Pokémon til Pokémon. Han troller. Han er meme god, liksom. Så han er... He's derpy as fuck, liksom. Ja, ja. He's legit, liksom. Ja, ja. Så i forhold til mange andre Pokémon, så tar han seg selv ikke så seriøst, ikke sant? Og han liker å trolle. Jeg vet ikke om du ser i filmen, han kødder med alle andre Pokémon og tar seg selv ikke så seriøst. Så. Ja, ja. Fin relasjon, jeg føler den viben. Men hva... hvis man... så vi er enige om at Mew er din favoritt Pokémon, men hva er liksom... Hva er det råeste Pokémon-kortet du har? Eller har hatt? Sånn, når du kaller rå, er det basert på... Nei, det kan jo være liksom emosjonell verdi, men nei, det kan det også være sånn, hvis man har et kort som har en kjempe økonomisk verdi, da, så vil jo folk bare, wow, bli imponert over det på en måte. Men, det er akkurat det, men jeg er typ person som er hoarder hvis jeg liker en ting. Jeg kjøper veldig mange kopier av det. Ja. Så jeg har jo en Mew-samling som har vært mange, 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 mange 100 000 kroner. Men det er jo ikke et kort. Sånt. Men jeg kan jo selge hele den Mew Haven og kjøpe ett kort og leke deilig, ikke sant? Men det gjør jo ikke meg glad. På din sånn chain. Ja, sånn som noen andre gjør og leke deilig, men det er ikke det som gjør meg glad i Pokémon. For meg så er det en kombinasjon av barndom, nostalgi, smart investment og hobby-communityen som er rundt i det hele, ikke sant? Det er det som gjør Pokémon the perfect combo. Ja, ja, ja. Pluss barnevennlighet og at jeg har en datter selv, og det er en ting vi har sammen, liksom. Ja, ja, ja. Så. Og det var der det startet for min del, liksom. Jeg har, ja, dritt det. Jeg har en oppfølging på den da. Hva er din favoritt Mew-art? Blir Korokoro Mew. Ja, det må jo være det. Korokoro Mew er en... Hvis du gjør sånn her, så putter han inn et bilde av Korokoro Mew-kortet i hånda di. Boom. Bam. New Destiny har shinings på engelske siden, så er det like mange shinings som det er på japanske siden, utenom Korokoro Mew. Korokoro Mew er en shiny som er 11. shiny, som en secret som slapp ut kun gjennom en magasin i Japan i 2001. Og i februar den måneden der så solgte de 1,1 million kopier, så det kortet er ikke sjeldent. Ja, ja, ja. Men å finne den i 10 siden 2001 til nå, så er det fortsatt under 500 kopier i 10. Ja, ja. Av 1,1 millioner som ble printet. Ja, ja, ja. Så det er en grunnkort det har vært 40 lapper, liksom. Og så blir det bare færre av de også, vet du. I den standen, absolutt. Med årene så blir jo ting slitt. Nå skal jeg gjøre en morsom ting som jeg har sett på TikTok. Jeg vet ikke om det funker i den virkelige verden, men jeg har sett på TikTok, hvor folk rater liksom rappere og sånn. Ok. Og så må de, og så får du en sånn liste, 1-5, og så skal du liksom, og så sier F-tier, jeg sånn. F-tier, S-tier. Ja, for du får ikke vite de fem, du får ikke vite lista. Underveis. Du får det liksom... 1-1, så da sier jeg kanskje sånn Jay-Z, og så må du si sånn, ja, jeg setter han på andre plass. Skjønner. Og så videre, og så videre. Så må du bygge en lista. Og så kan du ikke bytte. Damn. Så kan det hende at alt etter Jay-Z er bare drit, og så ender det opp, faen, med noe dritt på første plass, men det er en risiko da. Yeah. Så jeg kommer til å si 5 Pokémons, og så må du sette dem på en liste, og da blir det lista di da. Ja. Er du klar? Shoot. Pikachu. 5. Oi. Onix. Da ser du faen meg en gang. Fuck it, 4.
Ok, Blastoise. 3. Mew. 1. Charmander. Den blir 2. Ja, men det er ikke så halvgæren liste det. Sant. Onyx på 4'eren da, den er kjip, men bomma litt på den, ja, ja, ja. 1 av 5 er ikke dårlig. Ja, den er fin, ja. Og så kommer vi til å lage sånn graphics og sånn, altså. Når det her kommer på TikTok, så kommer de inn sånn på 1, 2, 3, ja, ja, ja. Det kommer til å bli helt rått. Faen, ja, nå begynner vi å tenke på mange nivåer her. Ok, nå skal jeg begynne på de her sinnssyke spørsmålene her da. Vi kjører Freaky Friday spørsmålet. Lettes. Vet du hva Freaky Friday er? Nei. Det er ikke det du tror det er. Nei, det er noe annet. Det er ikke knulletorsdag i politiet. Det har vært mye cat party, så mine Freaky Fridays is not your Freaky Fridays. Trust me on that one, Dougie. Så Freaky Friday er en sånn gammel film fra 90-tallet. Ok. Hvor det er en mor og en datter som krangler, og de har ikke så kjempegodt forhold. Og så er det på en Kina-restaurant, og da, siden på 90-tallet, så... var alle som var fra Kina en eller annen, var det noe magisk der på en eller annen måte. Så da er jo kellneren, han er jo magiker selvfølgelig. Of course. Og da kommer det noe torden og noe greier, og så skjer det noe trilling. Og da når de våkner opp dagen etterpå, så har de to bytta plass. Yeah. Så mora har blitt til datteren, datteren har blitt til mora. Det ringer en bjelle, yeah. Det er 2003 by the way, ikke 90-tallet. 2003. Even more racist, yeah. For da er jo premissene: hvis du skulle kjøre en Freaky Friday og så bytte liksom inn i en annen kropp for 24 timer, hvem hadde du vilt bytte med? Typ menneske liksom. Wow, ja, det... Nei, det er ikke sikkert. Nei, det må jo ikke være menneske. Nei. Men det gøyeste er jo at hvis du bytter liksom en hund da, så vil jo hunden være i din kropp, så du vil jo være... Ja, jeg hadde sagt aliens, ja, da. Hadde du det? Ja, visst faen. Wow. Jeg har vært en alien for en dag. Det er sykt. Ja? Hva slags... Hvem? tror du på aliens? Sitter, ja, jeg sitter en meg der og bare hva faen feiler næs liksom opp. Sitter jo og lader her i lyder i skikken. Det er gøy. Det er gøy. Ja, jeg tror på aliens. Det er, universet er always expanding forever, så det skal jævlig mye til. Det virker veldig egoistisk, menneskelig tankegang å ikke tro på aliens, synes jeg. Ja. Fordi det er sånn, vi har et så stort ego som mennesker at vi ikke klarer å forstå universet vi lever i, og at vi er literally en liten mikroskopisk sandkorn i det store og det hele universet vi lever i, ikke sant? Ja. Og hvis du tar typ ayahuasca eller tripper på sopp en gang, så klarer du å innse litt mer av den vidunderlige verden vi lever i. Ja, men sterk, nå er vi rett, nå er det Joe Rogan podcast her. Jeg vet ikke hvor mye hva jeg tror på. Jeg tror ikke så mye på ayahuasca. Nei. Men det... Husk en ting da, på ayahuasca så er det eneste tingen der jeg og du kan ha samme trip samtidig, selv om vi aldri deler noe sammen. Så ser jeg deg i min trip, og du ser meg i din trip. Og når vi lander, så husker vi hele greia. Og vi husker hva vi snakket om. Vi husker hva som skjedde. Ja, det blir for mye greier for meg, det der greiene. Allerede saying, der så blir jeg... Jeg har aldri prøvd det, jeg er ikke der liksom, men jeg synes det er veldig, veldig, veldig spennende. Jeg synes jeg blir litt bekymret for det greiene der, for det, og det der, og så ligge ute i skaven og spy og... Jo. Nei, jeg er ikke med på det, men jeg bare synes... Jeg synes det virker jævlig skummelt. Hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg etter 10 minutter så hadde jeg bare sagt sånn, jeg vil ikke mer. Nei, det her er helt uaktuelt. Da kanskje DMT, selve virkestoffet i ayahuasca, noe for deg. Fordi det varer kanskje i 10 minutter, og så... Ja, nei, jeg tror at det som er noe for meg er å holde meg unna. Drikk det, pils. Du er mer ayanapa, ikke? Ja, jeg er mer ayanapa enn ayahuasca. Ja, det er helt riktig. Driver det. Det er helt riktig. Og det kan jo segway ganske kjapt videre til et morsomt segment som vi har, som heter 5 kjappe, hvor jeg sier 2 ting, og så må du velge en av de 2 tingene. Yeah, yeah. Og så får du 5 sånne scenarier. Sure. Er du klar? Du må være lynkjappe. Nei. Okay. Sko eller sandaler? Sandaler. Johnny eller Onkel P? Johnny. Uendelig penger eller uendelig lykke? Uendelig lykke. Scene eller Cap One? Jeg vet ikke hva du sa der, men Cap One. Det er riktig svar. DVD eller VHS? VHS. Bra jobba.
Faen, det er jo, du fikk jo rett på alle. Det er jo helt rått. Oi, oi, oi. Jeg visste ikke at det var ja eller nei, riktig eller feil svar på det, men... Jo da, det er såpass må det være. Jeg trodde når du skulle si DVD at du skulle si en annen rapper etterpå. Jeg hadde lyst til det, jeg vurderte det, men du vet, det er ikke så gjennomtenkt de her fem kjappe spørsmålene alltid. Har du noen Pokémon fun facts? For eksempel, her er mitt eksempel da, for å liksom starte det, som er det at ofte i Pokémon-serier så er det sånn, de går opp til et visst tall, men så på Team Rocket, så begynte de å ha kort som gikk over tallet, sånn at Dark Raichu er den første liksom hemmelige spesielle kortet, Secret Rare kortet. Det kortet har en lang historie og en stor sånn historie bak seg som gjorde splittelse mellom japanske Pokémon og amerikanske Pokémon siden, by the way. Ikke sant? Ja. Så det var et halvslaft eksempel da, på liksom et kort som får en høyere betydning på en måte da. Ja. Har du noen andre sånne morsomme... Ja, hvis du sjekker entryen på Pokémon i Hva heter det? Det er den jævla røde greia. Pokédexen. Hvis du sjekker originale entryene på Pokémon, halvparten, de er freaky ass. Fuck, bro. Typ Hunter er sånn he will eat your dreams while you... Ja, det er sånn noen av de er sånn de dreper, noen av de er sånn de er ikke barnevennlig i det hele tatt. Ja, Pokémon skal være super barnevennlig på alt, utenom originale entryene på Pokédexen. Those are nightmare fuel. Ja, ja. That shit is awesome. Jeg leste et eller annet sted at det er... På de her, faen, hva heter den serien som har sånne Gameboys? Du kan scanne med den der Gameboy-boksen på sidene. Det er ikke Aquapolis, det er kanskje... Jo, jo, E-Series tenker du på. E-Series? Ja, yeah, alle E-Series. Ja, der noen av de har på bunnen, noen av de har begge, liksom. Der også er det sånn, det eneste du egentlig får med å scanne de kortene er bare sånn, en sånn liten greie. Yeah. Noen av de er sånn, ikke... Ja, det er litt sånn off. Veldig off, fordi husker en ting, veldig mye av Pokémon-tekstene og sånn er jo fra Japan, som har helt andre syn på kultur enn det vi har i Vesten. Og historiefortelling. Ja, så ting er jo gjerne mindre ting de synes er morsomt, kanskje vi ikke synes er morsomt, som for eksempel Blackface på Jinx. Mm. Kortet originalt var jo store røde løpper og svart ansikt, akkurat som i 1940-tallet for USA, ikke sant? Mm. Og når kortet ble reprintet på engelsk, så hadde de igjen et stort sånn krangel mellom seg om rett og ikke, og at Pokémon Company ville ikke at engelske skulle endre noe som helst. Mm. Og det gjorde at første printen av engelske Jinx i Neo er fortsatt blackface. Mm. Og så går den over til Purple Jinx, som vi kjenner til nå igjen, liksom. Mm. Eller at de har gravesteiner og en graveplass i et Pokémon-kort på Dark Gengar, for eksempel, eller Sabrina's Gengar, som ikke igjen blir printet på engelske siden, fordi det skal være igjen barnevennlig, altså. Ja, ja, ja. Så det er veldig mye sånn kultur-crash. Ja, det blir jo samme som at liksom i Østerrike så har de ikke julenissen, de har Krampus, som er en sånn der djevel som kommer og spiser barna, liksom, som er bare, ja, det er langt utenfor, men det er liksom, ja, det synes de er koselig julefeiring. Ikke sant? Nei, det er sykt. Forskjellige land, forskjellige... Men Pokémon er jo ekstremt rikt på det med lures da, og liksom backstory, og liksom alle Pokémon har liksom ganske tunge, lange backstories til seg liksom. Ja, hvis du tror Star Wars-universet er ille, Pokémon-universet er jævlig liksom. Ja, ja, ja. Mye lore der. Det er så gøy å ha sett noen intervjuer med Harrison Ford og sånn. Ja. Når han blir spurt av sånn Star Wars-fans, sånn der, ja, men i den scenen så sier du at ikke Quantum Leap-mekanikken funker, og så plutselig så, han bare, ikke spør meg om noe sånn, jeg driter i alt sammen da, jeg har fått penger for å spille en karakter, jeg er jo ikke Han Solo på ekte, liksom, han er ikke noe med på det da, han later ikke sammen, han bare sier, dra til helvete hele gjengen da. Skjønner du henne, altså. Men igjen, du har jo liksom...
Det skal sies at kanskje en av fellesnevnerne mellom Star Wars og Pokémon på den siden der er jo at de tiltrekker jo veldig mye av det alternative miljøet. Du har veldig mange autistiske mennesker som er into Star Wars, som setter seg ekstremt mye i detaljer på samme måte som det er i Pokémon, ikke sant? Mm. Og det er på godt og vondt, altså. Ja, fordi at mange av de her nisjetingene, de har jo bygd opp de her detaljene, ikke sant? Exactly. Så hvis du leiter, så vil du faktisk finne ting, oh, ja. Og så begynner du å leite mer, men så kommer det til et punkt hvor at it's not the real world. Det er akkurat det. Du har 1000 mennesker som sitter og bruker hele dagen sin og RP'e på nettet, liksom, roleplaying. Det er jo sånn som i Mandalorian, for eksempel, da, hvor han, David Cho, har gjort all graffitien. Ja, ja. Og liksom hvor mye tanke han har gjort bak fordi bare den graffiti-jobben. Fordi du må det. Fordi har du sett nå hvordan Star Wars-folkene reagerte når det der nye showet kom nettopp ut? Ja. Hva var det het? The Acolyte? Ja. Ja. Og de breaka mye lore der i den serien, og Star Wars-folka gikk flippa baklengs, ikke sant? De bare hata showet på grunn av noen få detaljer, liksom. Mm. Så ødela de hele showet til den grad at den ikke får en sesong 2, liksom. Ja. Hvis ikke det sier deg noe om makta på lore, så... Men tenk deg hvor skummelt det må være å skulle ta den jobben, da. Jo, men hvis du har anerkjent, du skal jo liksom, det er der det ligger. Nå sa jeg det literally i sted, at det er veldig mye autistiske folk som setter seg ekstremt mye fast i detaljer. Ja. Og hvis du skal gjøre hele universet der fornøyd, så må, og du har påtatt deg oppgaven til å gjøre noe som skal tilfredsstille de folkene, you better believe you have done your homework, right? Or you will get... Yeah. Uff, nei. Det, jeg og Roy skal ikke jobbe med Star Wars, det er helt sikkert. Nei, ikke heller. I'm out. La oss gjøre vårt første faste segment. Det her er Fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø, man. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Hvilken skal man velge fra, sier du? Det var tydelig. Nei, jeg har egentlig ikke så mye sånne opplevelser, egentlig. Det er liksom, de fleste av de er ikke barnevennlige eller lovlige, så det er... Det er ikke noe barnevennlig podcast, det er ikke noe barnevennlig. Nei, nei, nei. Men ja, nei, det er ikke stort, ass. Det er ikke stort. Det er en par deal som gikk kjærte seg en gang i tiden, eller sånn. Ja, ja. Det, ja, det holder det. Ja. Det holder. Vi kan heller kjøre det her, det er mye morsommere. Ja. Hadde dere Støre på besøk i sjappa? Jonas Gahr Støre? Ja. Vet du hvem det er? Ja, ja. Nei, hør da. Vi har hatt han, og jeg og Fera stod der bare, barna drev og tok bilder med han. Ja. Og vi bare, hvem faen er det da? Ja. Og hvorfor driver de? Hei, hvem er han da? Hvorfor driver de det? Hvorfor? Og så var det security som stod på døra. Det var en sånn dritpen høy blond dame som stod der. Og jeg bare, ah shit. Ok, he's important, ha. Ja. Og så kommer kidsa og bare, det er statsministeren, men jeg bare, ah, shit. Shitty job, good job. I don't know what to say. You go, you don't go. Get the fuck out. Come, we'll come in. I don't know. I don't care. Ja, det er gøy. Vi har hatt Karpe-gutta der ofte. Vi har hatt Stian. Vi har hatt mange hyggelige kjent folk gjennom Sjapa. Vi er jo lokale til Oslo, så har du barn, så pleier du ofte å se Sjappa, liksom. Ja, ja. Og vi er veldig velkommen mot alle, uansett hvor, hvem, alder eller bakgrunn, så er alle velkomne. Hvis, når du snakker om Karpe, hvem er Norges beste rapper? For meg, norsk rap. Skal jeg være, siden jeg er fra... Nå kommer han til å være ærlig. Nei, skal jeg være biased, siden han er fra Holmlia, så sier jeg Pumba. Men det er liksom... Men faen, så svarte Pumba her om dagen. Var det her om dagen? Ja, det var i går. Men det var jo for 4 uker sikkert her. Eller forrige sesong, var det noe som har svart det nylig? Jeg husker ikke det. Var det ikke det? Det er drit da. Det... Kanskje det var når jeg var litt dypt nede i den vindflasken. Ja, det kan det var det. Det kan faktisk hende det var det, ja. Ja, ja. Ikke tenk på det. Men ja, Pumba er faen meg legende da. Ja, sånn, ja. Stil og hele det kjøret. Nå har du begynt å gjøre litt musikk igjen og... Ja, jeg så det. Jeg er jo Holmlianer, som det heter. Ja, ja, ja. Må jo anerkjenne H-Block. Den er fin, den. Jeg er med på Pumba. vanligvis så pleier jeg svarer nesten alltid Lars Ivelli, men i dag kan jeg være med på Pumba. Kult.
Og så har jeg noen ganger så får vi tilsendt spørsmål fra lyttere via satellitt, rett inn fra internett. Nice. Hvorfor tror du jeg spurte til deg om det er live eller ikke? Det var på grunn av det spørsmålet. Ja, det er det. har vi... Er en satellitt går interneten på satellitt eller går interneten i du er helt råd på data ja, men faen da internett kan gå på fiber på linje gjennom bakken eller satellitt satellitt er kun gjennom Tesla sin jeg har som sagt en bachelor i IT så jeg er veldig nerd utenom Pokémon altså. Ok jeg har jobbet med reklam så dette her spørsmålet har vi fått da via satellitt via en av de alternativene du sa nå Nettopp. Som jeg ikke skjønner noe av. Her i hvert fall spørsmålet. Hei, Nas. Jeg fikk i oppdrag av ISO å finne spørsmål som de kunne stille deg, og jeg har faktisk finnet i to. Det første er beste minne du har fra Pokémon eller Pokémon Community eller et eller annet sånt. Og det andre er vi som kjenner deg godt eller vet at du samler på Korokoro Mew. Mew Hoarder, for å si det sånn. Jeg lurer på hvor mange Korokoro Mew-kort er det egentlig du har? Takk for meg. Kos dere videre, folkens. Det får du aldri. Nei, jeg tenkte jo det. I'm a Mew-whore. Hvor mange det er som har spørret sammen om hvor mange reinsdyr her? Det er akkurat der det ligger. Du dreper noen for å få tak i flere. Er det ikke sånn det funker? Det? Jo da. Også, ja, det er samme jeg gjør. Jeg må drepe noen Korokoro Mews for å få tak i flere noen ganger. Ja, ja, ja. Men gjennom de hendene her, så har det sikkert gått en 500-600 stykker inn til Norge. Ja, det er sykt. Absolutt. Det er helt sykt. Og hva jeg har beholdt selv, det er litt sånn forskjellig fra måned til måned. Grading stack til grading stack, og så videre. Jeg har vel tilføyet en ganske så mange nyere og tiere til de pop-reportene gjennom årene. Jeg begynte å kjøpe de kortene når de var fortsatt forseglet for rundt en høvding 1500 kroner per stykk, og nå selger de forseglet til mellom 10 og 15 000, så de har gått opp 1000%. Sikkert på grunn av at jeg tømte markedet en gang. Sånn 60. Da kan man begynne å snakke om at det er noen som kontrollerer markedet på Korokoro Mew da. Det er mange, mange kopier av det kortet der ute, som sagt. 1,1 millioner kopier printet og solgt. Ikke hva hele printen var på en gang, ikke sant? Ja. Så for alt vi vet, sønnen til Korokoro printefabrikk-duden har en bakrom fylt med Korokoro mags fortsatt urørt fra den dag, ikke sant? Fordi du kan jo tenke deg, de printet jo mange kopier av hvert eksemplar. Hvor mange kopier har overlevd fortsatt som de er? Fordi Korokoro magazine er sånn, alle tegneserier, alle spill, alt pop-culture, ble lagt i en sånn magasin før nettet kom, og blir sluppet ut til i dag. Og det er en sånn dritfeit japansk magasin. Og det kan hende at det finnes et rom fullt med de et eller annet sted i Japan, men, heldigvis, uheldigvis, Japan er jo fylt med hurricanes og vannskade, så jeg tror ikke så mye har overlevd i Japan sånn, i det store det hele, fordi mye av samlingene jeg har fått gjennom årene har lukta våt kjeller på grunn av oversvømmelser og diverse. Som jeg tenker flesteparten av de Korokoro Mew-ene som finnes i verden er på Holmlia, ja. Hva med det andre spørsmålet han hadde? Hva er det beste minnet du har fra Pokémon Community? Det beste er absolutt fellesskapet sånn i sin helhet ass. Det er ikke et spesifikt minne for min del. Det er at man kan ha så mange venner som man har truffet på grunn av noe så tåpelig som glinsepapp. Ja, glinsepappa, så bra sagt. Ja. Ja. Og til slutt og sist, det er et så stort univers som du vil gjøre det til. Mm. Ellers kan det være glinsepapp, ikke sant? Ja. Og som du merker så har jeg gjort det så stort som det går an å gjøre det. Ja. Og det er på grunn av at jeg er en obsessive type personality når det kommer til ting jeg liker. Så, sånn hobbymessig. Så før det her, så hver eneste ting jeg har, drev med fisking, jeg drev med droner, jeg drev med filming, hva enn jeg prøver å sette meg fast 100% i alt da.
Og i Pokémon så har det vært en veldig fin sideeffekt av det. Ja, ja. Så jeg er vel derfor jeg har gjort det her i 10 år også. Ja. Ja, selv om at jeg kunne ha gjort mye annet, som er mye mer lønnsomt. Ja, og det er det som er problemet. Det er klart at du gjør det bra, men det blir jo noe når man skal sitte og håle ting selv, ikke sant? Så blir det jo sånn, man bygger jo en verdi, men så... Ja, når det bare står i pappesker, så... Ja, bare glinsepapp, helt til du gjør det om til penger. Ja, det er jo det. Men for alle som ser på, glinsepapp som man kan gjøre om fra 1 000 000 kroner i glinsepapp til literally 1 000 000 kroner på konto innen noen få timer, hvis det er meg, til noen få dager, hvis du tar hjelp av profesjonelle, ikke sant? Mm. Så generelt sett, ROI, Return on Investment, på Pokémon, kan slå og slår mye... Fond slår mye aksjer, slår mye sånt, og det er derfor jeg har store kunder som har tillit til meg, og jeg har opprettholdt portofolien deres i mange år, som har vært mange titals millioner kroner i hele verden. Og det er en av perksene med å ha store penger. Jeg har ikke det, men mange andre har det, og de trenger hjelp fra folk som har kunnskapen. Det gjelder alt i livet. Hvis du skal, er i klokker og skal kjøpe deg en fin klokke, du går til noen som har holdt på med klokkeverden i mange, mange, mange år for å vite alt om det og ta dems kunnskap. Mm. Det koster penger. Mm. Og noen vil jo sagt at penger også egentlig bare er glinsepapp. Alt er tenk hva du gjør det til, ikke sant? Tenk litt på det. Akkurat det, lenge. Faen, nå begynner vi å gå mot slutten. Hva er det heftigste telefonnummeret du har på telefonen din? Arita sitt. Ja, det er jo lett. Det er jo lett! Hva er det sykeste du har lest om deg selv på internett? At jeg er multimillionær. Det stemmer ikke. For 20 000 i lønn. Jeg vet ikke hva faen folk snakker om. Side-eye bombastic! Bombastic side-eye! Hvis du skulle sette $10,000 på et tall på rouletten, hvilket tall hadde 21. Vært? 21. Ja. Yeah, boy. Hvorfor? Just for the memes. Hva er din største failure? Helt ærlig, jeg har alltid hatt lyst til å ha en stor familie med mange barn. Og som 35 så føler jeg at jeg har feilet litt på det. Spesielt at ja, kulturen er egentlig det samme overalt. Noen har lyst på 5 barn, noen har lyst på ingen barn, sant? Så det er vel en av de tingene jeg tar personlig, da. Kommer du fra en stor familie? Nei. Absolutt ikke, det er en av grunnene til at jeg har lyst til det. At du vil ha det? Ja, ja. Jeg har jo en mye større familie sånn i communityen. Jeg ser jo hver gang vi har en after dark, så er det mange folk. Men jeg har lyst på barn da. De kan bare fuckeren etter meg en gang. Fordi i vår kultur så har vi det der den som føder dør ikke, ikke sant? If you have a kid, you never die. Ja, ja. De kan bare fuckeren etter deg og... ta familienavnet videre, ikke sant? Uansett på godt eller vondt. Jeg tror ikke Hitler sine barn var sånn veldig... De driver ikke og briefer at de har Hitler sine barn, liksom. Jeg vet faktisk svaret på det. Yeah. Fordi det var en dokumentarfilm som kom ut for noen år siden som heter Finding Hitler eller noe sånt nå, hvor det var en... Det endte jo egentlig opp med at han er journalisten, dro mye til Argentina, og så har det liksom sånne hele byer hvor det er bare alle, som kommer til Schweiz eller Østerrike, liksom. Ja. Ingen snakker spansk, men, alle snakker nei, tysk, liksom. De snakker bare, alle snakker tysk. Yeah. Men da sporet de opp sånn grannevøen, eller niesa, eller et eller annet sånt, og det var bare sånn, det kommer ikke på tale. Det er helt uaktuelt. Jeg skal ikke være med på noen ting. Dette skal aldri komme ut. Men. Så de har jo klart å skjule seg greit. På en måte da. Det er sikkert altså en grunn til at det etternavnet ikke er så populært. Det er ikke så mange som heter noen av de navnene lenger. Jeg ble sjokkert når jeg så det navnet nå nylig på en liste. Åja, at det var noen som heter Hitler eller Adolf? Adolf. Ja, det er ganske lite av det. Ja, men husk i Norge så måtte jo kvinner ha... Menn etter noen menn døde i 2. verdenskrig, ikke sant? Det er derfor du har noen tyske etternavn i Norge fortsatt i dag, ikke sant? Ja. Sånn er livet. Ja.
Jeg er jo ikke så, jeg er ikke så imponert over de nazi de drepte, oldefaren min, skjønner du? Nei. Så jeg er ikke så gira på de der nazine. Nei, ikke heller. Bare gira på nas. Ja. Fy faen. Wow, nå er det faen meg beinhardt fra siden, Roy. Hva er det skumleste du vet? Utrygghet på fremtiden. Utrygghet på morgendagen. Hvordan andre opplever det i verden at per dags dato du ser folk dø rundt omkring i krig per dags dato, om det er i Midtøsten eller i Ukraina, Russland. At folk ikke er trygg på dagen etterpå er en veldig vanskelig opplevelse, og jeg kommer fra ekstremt humble beginnings. Mine første minner fra barndommen er jeg og storebroren min gå med vannkanner for å fylle fersk vann, for å ha noe vann for å drikke og spise og sånn hjemme, liksom. Så å komme og få terningkast Norge og ikke gjøre en dritt ut av det, det, that's a no-no, liksom. Så det å ikke være er en veldig stor frykt som har bygget meg opp til hvem jeg er i dag. Absolutt. Hvor er det du kommer fra egentlig? Opprinnelig. Notodden? Ja, ja, basically. Ja. God norsk, jeg ser ikke det. Begge foreldrene mine er fra Egypt. Ja. Jeg er oppvokst i nabolandet Libya, og så fra Libya til Norge, basically, som en 8-åring. Så jeg har aldri vokst opp i Egypt, men ja, Libya er basically sånn Norge-Sverige type ting. Mm. Nabolandet, så et lite grenseland. Men Libya var veldig rough start. Veldig rough start. Og så er jo det sammenlignet med et land som Norge, da, så klart. Fordi du har jo de rike i alle land. Så har du de fattige i alle land. Mm. Stort skille. Hvordan var det å komme til Norge? Var reality check, fordi det var asfalt overalt. Det var en kran du kunne åpne, så var det fersk vann, og ikke bare det, men du hadde kaldt og varmt, ikke sant? En av de første tingene jeg husker var faren min og broren min løp til kjøleskapet, fordi der, hvis du skal ha kaldt vann, du tar vann fra øret og putter det i kjøleskapet for å få det kaldt, ikke sant? Og de åpna den første flaska som var i kjøleskapet, en grønn flaske, åpna den og begynte å drikke den, og spytta med en gang, og så finner vi ut at det er olje, ikke sant? Åja. Oh, en grønn oljeflaske som lå i kjøleskapet. Ja, ja, ja. Så får vi beskjed fra hun hjelpedama som vi hadde fått, da. Fra staten, fordi vi hadde politisk asyl inntil Norge. På grunn av at faren min klarte ikke å holde kjeft når han var i min alder, basically som meg nå. Så bare at han var veldig politisk da. Mm. Og veldig sånn fuck the government, og sier du det i Egypt, så mm. Det er ikke, du blir ikke cancelled, du blir cancelled. Ja, det er ikke godt. It's a big difference. Jeg så et klipp nå, det er et klipp som har gått viral igjen nå fra midten av 70-tallet fra Irak, som er noe som de kaller for The Purge, yeah. Hvor Saddam Hussein samler hele regjeringen, så er det noen som har vært umulig, og så leser han opp navnet på 70 stykker. Ja, når de sitter i stoler, ja. Og sånn. Og så må de reise seg opp og forklare seg og sånn, og så sender han de ut, og de blir alle sammen blir henrettet omtrent, ikke sant? 100%. Som er bare Hvis det var det de gjorde med statsledere, sine egne statsledere, ja, hva tror du de gjorde med befolkningen i den tiden der, liksom? Det er en grunn til at USA måtte inn. Mm. Men igjen, jeg tror ikke de gikk inn for riktig det. You want the oil? Det der er jo på en måte en konflikt som det er vanskelig for meg å uttale meg om, for det eneste jeg vet om det er liksom sånn, en av mine beste venner er fra Irak, yeah. Så alt jeg på en måte vet om det er jo gjennom han, og nyheter og sånn, naturligvis da, men det er jo kanskje en av de konfliktene som amerikanerne har vært i, så man kan liksom skjønne at de måtte gjøre et eller annet da. Absolutt. Og kanskje veldig mange land i verden tenkte, her må noen snart gjøre noe, for det her kan ikke begynne å få gass eller sennepsgass bare rundt i gatene, liksom. Saddam var jo gal i hodet. Mm. Men det var jo samme med Gaddafi også i Libya i den tiden. Mm. Der også. Folk med makt misbruker den
på sitt verste, spesielt når de har gjort det i så mange år, titals år, uten noen begrensninger, så har du europeiske makter som fyller de med uendelig mye penger. De er de største støtteapparat i starten for å få de i den makta, for å få de til å bli så rike, for å få de til å bli så populær i sims egens land. Og så deretter så kommer henrettelsesregelen oppenifra. And it trickles down. It has happened to many countries. Det er en grunn det er såpass mange utlendinger i europeiske land per dags dato. I'm just saying. Og så du ser jo hvordan den narrativet skifter også, da. Hvis du ser på liksom, det er sånn Rambo 3 eller noe, så er det sånn, Rambo er med de nye vennene sine Taliban, og skal slåss mot Sovjet og sånn da, i Afghanistan liksom. Exactly. Og så noen år senere så bare, åja, fader. Nå må vi inn i populærkulturen igjen, og så må vi switche narrativet. Nå er det den andre veien, på en måte. Akkurat det, ass. De lagde Al-Qaida, som literally ble til 9-11, som ble til alt det andre. Ja, det der er et vanskelig vepsebord. Hva er det? Er du glad i sånne konspirasjonsteorier og sånn? Veldig. Ja, du er det. Veldig. Jeg regnet med det. Veldig. Hva er den gøyeste konspirasjonsteorien du vet om? Aliens. Ja. Det blir jo til det at... at det er liksom sånn, hvis vi skal snakke sånn supertåpelige konspirasjonsteorier, sånn the world, flat earth og sånn, så er vel flat earth og lizard people det morsomste, synes jeg. Ja, ja. De to synes jeg er dritmorsomme, liksom. Tror du på det? Fuck no. Det er bare morsomt, liksom. Skal vi ta det sånn til det mest absurd, så synes jeg det er det morsomste. Ja. Men sånn, for ting som er ubevisst, som er på grensa til å være, så er det aliens, liksom. Ja, ja. Fordi det er så mye inni det, ikke sant? Jeg har dedikert nok timer i det til å sitte og spile bullshit på samme måte som jeg gjør om Pokémon i et univers som ikke har noe betydning, ikke sant? Ja, ja, ja. It doesn't change shit, liksom. Men tror du liksom at... at det hadde hatt en super, eller så stor impact som vi tror da, på verden, hvis det bare i morgen hadde bare, zup, kommet den fyr og bare gått inn i det hvite huset og bare, jeg er smukk, og det, nå er vi her liksom. Ja, ja, jeg tror nok det. Tror ikke du alle verdensreligioner, tror ikke alt det der hadde hatt et skift? Hvordan skal du bevise, hey, ja. Gud, life after death, earth, whatever, du vet, du vil plutselig vite, hvis de kommer ned og bare, okay, we made you guys. What the fuck you gonna do when it comes to all, liksom. All the religions that is on earth? Fordi når du tar i betraktning verdenshistorie, så er jo de abrahamske religionene, kristendom, jødedom, islam og alle andre, som utenom de abrahamske religionene, går jo veldig mye på mytologi som har eksistert på jorden i mange tusen år før noen av de abrahamske religionene kom, den der historien med born from a virgin, 12 apostles, hele den greia, har gått i menneskehistorien i mange tusen år før Jesus ble født. Så igjen, det er menneskehistorie som går i repetisjon igjen og igjen og igjen og igjen, og når du setter deg inn i det, så virker det som det er noen som bare tok og dyppet fingeren sin inn i koppen som er jorda for å få ting til å skje, da. Ja, ja. Og om det er Gud, eller aliens, eller whatever the fuck you makes you happy, hey, more power to you. Jeg tror det er Mew, ja. Som... ja, ikke sant? Nydelig sagt. The ultimate Mew. Ja. Jeg tror også det er Mew. Vårt siste spørsmål i dag kommer til å være... jeg skal bare dobbeltsjekke at jeg ikke faktisk har noe viktig her. Ja, vi tar bare noe. Vi tar noe som vi kan få noe ut av. Hva er en ting du har lært det siste året? Selvbehersking. Ja. Hvordan har du lært det nå? Eller du er jo en voksen mann. Jeg sliter med anger management, I guess. Ja. Så det å håndtere følelser litt mer voksent enn litt mer... fordi jeg har vært flink nok til å ha levd et bortskjemt liv med egne premisser. Og når du har levd i en boble lenge nok, og du popper ut av den, så kan du ikke... så må du begynne å anerkjenne flaws og dine svake sider på en eller annen måte. Fordi når du kommer da ut av den boblen, så begynner du å innse where do you fucked up type ting da. Og en av tingene jeg har blitt mye flinkere på med tiden er jo selvkontroll på akkurat det med sinnet. Hvordan har du gjort det? Meditasjon,
selvinsikt, være ærlig mot meg selv, you know, shit like do the work, liksom. Yeah. It doesn't happen overnight, ass. Nei, det gjør det ikke. Det ting, jeg kan jo kjenne meg litt igjen. Det ikke så mye aggresjon, men det at man lever livet helt på sine egne premisser. Sant. Sånn at du har nesten ikke noe forståelse eller interesse av den virkelige verden en gang. Det. Så alt som skjer der er liksom helt likegyldig. Men så må man jo noen ganger så må man deale med det, og sånn som du har barn, jeg også har jo barn. Og så må man liksom bare sånn, foreldremøte, ja, spennende greier. Fy fader, det her er så trøtt, ikke sant? Ja. Det, og man må liksom mange sånne her ting hvor at man må liksom leve i den verden i en større grad, da. Og det kan det være krevende, altså. Det er akkurat det. Det er som du sier. Og så må man jo gå i seg selv og liksom, helt ærlig, alle andre klarer det her. Jeg må klare å finne meg i det her, jeg også, liksom, uten at jeg skal lage et stort helvete ut av det. Jeg kan leve akkurat som jeg vil 99% av tida. Jeg må klare den ene prosenten på en måte, da. Og det er det jeg mener med bortskjemt, liksom. Det er, ja, liksom, det er jo egentlig ikke det i det hele tatt, fordi vi har jobbet rasshøla oss for å komme oss i posisjonen vi er i, og mange andre av våre nære lever ikke i dag engang for å kunne si det samme som oss. Ja. Så spesielt når du har hatt en hard oppvekst. Så det er veldig, veldig, veldig takknemlig for å kunne være i bortskjent posisjon man er i, liksom. Ja, ja, ja. Fordi det kom ikke fra small loan of $1 million, som Trump, liksom. Så, ja. Ja, det er sant, det. Det er sant. Det kommer ikke av... Men føler du at du blir roligere med alderen? Bare at man blir eldre, så bare blir man litt roligere? Nei. Nei, det gjør ikke det. Jeg har jo araber-gener. Ja, ja. Til slutt og sist. Jeg har fyr og flammer som løper gjennom de blodårene her. Ja. Jævla Charmander. Du, det er Charmander som skulle vært din Pokémon, vet du. Ikke sant? Jeg tror vi runder av der. Det er jo kjempelenge siden vi var over en time, så vi er jo langt på overtid allerede. Nice. Tusen takk for at du ville være med på Norges beste podcast. Tusen takk for at jeg fikk være med. Takk til dere som ser på uke etter uke. Kjære til Marius Lindbekk. Takk til Roy som er verdens beste produsent. Vi ses neste uke, internett. Later. Peace. Faen for et kjør! Ja, det kan du si.